but I'm pregnant. But how, honey? How are you pregnant? Well, to be honest, I don't know. But something happened between me and my ex-husband. Pregnancy is a pregnant man will continue after a short. Hello? الذي أنزل الله تعالى علي هل عند أحد هاي هاي داي ومعرفة أخرى لأن هذه الآيات من ال تنفس بس أمستيري قرآن أخينا Ole Jörgen! Hvordan går det med deg? Hva bringer deg til dette sted? Nei, jeg venter på Ahmed. Hva sa du? Har du fått vondt i Ahmed? du altså. Ja. Har du sett konen til Stevie Wonder? Nei. Nei, det er ikke han heller. Hei, lurer på hvor det blir av Ahmed, da. Aruf. Jeg får ikke lov. Ja, Jerry. Ser ut som noen har fått sparken.